Velkommen tilbake til Einars Industrier, episode 34, tror jeg. 34 eller 35, jeg har faktisk gått ut av tellinga. I forrige episode så begynte jeg på drivhuset mitt, og sin sist så har jeg fått planta ut masse sånne redstone, hva heter det, red orchid, som skal gi meg overskudd av rødstein. Og ikke minst, jeg flyttet på disse her to, for de var et hakk for langt den veien der. Så jeg hadde telt feil, så om du la merke til det i forrige episode, så slapp av, jeg har løst det. Og så, mens jeg holdt på, så fant jeg ut at jeg skulle plante ut, eller sette ut, masse sånne crop sticks, som jeg hadde satt oppdaget i forrige episode. De her crop, de der. Og det var veldig bra det, men etter hvert så begynte det å vokse. Skal vi se, jeg kan ikke gjerne demonstrere, så jeg har en... Har en veldig gammel RMO som begynner å bli sliten her, så hvis vi tar sånn. Det er sånn. Etter hvert så vil det begynne å dukke opp grønne skudd. Og ikke minst, det begynner også å vokse ugress rundt kanten etter hvert. Vi kan jo egentlig bare la det her stå her. Så dukker det sikkert opp. Bare så dere kan se hva jeg snakker om. I hvert fall, det som skjedde helt til slutt da, var at alle disse fine crop-greiene spratt av, og så fikk jeg seed bags. Unknown seeds. Ser ut som jeg fikk 45 av en eller annen spesiell type her. 17, 10, 6, 3, 2. Og så fikk jeg noen forskjellige ting her, ja. Og det var jeg litt overrasket over. Jeg har ikke peiling på hva det her går ut på. Men jeg googlet litt og fant ut at det finnes en crop analyzer. Den der. Jeg tror ikke jeg skal lage den akkurat nå, men jeg skal prøve å huske på det. Ha det i bakhuet at nå har jeg masse seed som jeg ikke har peiling på hva er for noe. For øvrig, jeg kan egentlig søke på seed. Det er de greiene her. Og det finnes noen rariteter. Red wheat. Jeg vet ikke hva red wheat er for noe. Rose seeds, som noen planter, hops, jaha, shining seeds, aner ikke hva det er for noe, cocoa seeds, det gir jo masse mening. Noen av disse greiene, weed seeds, yay, ja, det har jeg veldig lyst på, coffee seeds, woo. Seriøst, coffee? Ja, ok. Ser ut som coffee seeds er en ting... Coffee powder, ja vel, ok. Det blir veldig avsporing, men jeg har de greiene, og etter hvert så skal vi ta en titt på de, regner jeg med. Men vi skal fullføre drivhuset, det er det vi skal i dag. Og en annen ting jeg har gjort er at jeg har laget et område her under. Så jeg kommer til på undersiden av alle disse farming stationene. Og jeg har også montert Paper Mattock Unbreakable på alle sammen. Så tror jeg vi skal sette disse her til Active with Signal. Det gjør vi aller først. Active with Signal. For jeg har en annen plan også. Jeg har lyst til å slå av og på de her ved behov. Det kommer nok sikkert til å stå på mye av tiden, men å ha en mulighet til å kontrollere de, det tror jeg blir verdifullt. Så nå som jeg har gjort det der, så kan vi koble de opp. Sånn. Tror vi setter deg bort dit. Ups. Vi har vært en tur i The Deep Dark og flyttet på quarryet mitt. Hvis vi kvitter oss med dere, sånn, så går du bort dit. Du trenger ikke være i inventory, sånn. Og du trenger ikke, hvor ble du av? Der. Iron Hole. Nesten utslitt. Vi skal ha disse koblet sammen. Ok. Og jeg skal også ha item conduits på alle sammen, så da skal jeg ta og ordne det. Og så er jeg straks tilbake. det her var litt... den her får jeg ikke slått av og på sånn som jeg vil. Jeg satte active with signal, men de lager jo rødsteinsignal når det er fullvokst, så den sto og fikk et signal hele veien, helt den kom hit, da den hadde ryddet rundt seg, da slo den seg av. Så den der, den kommer til å leve sitt eget liv, til en viss grad,
Det er jo for så vidt greit nok. Always active, sånn. Ja, det er fint og flott det. Den samler inn red orchids. Tror ikke jeg vil det. Jeg tar så låser ned sånn. Det tror jeg skal funke. Så kommer den til å sende red orchids fra seg. Ok. Det blir natt og sånn, men det får vi bare... Det fikser vi først. Jeg har ikke ordnet alt med tanke på... Jeg har ikke lys utover all mark enda, så det kan komme mobs og ødelegge for meg. Så da så vi. Aha, se her ja. Dette har også skjedd. Unknown seeds, så det var det her som foregikk, og når de er ferdige med å vokse opp, så popper de av. Så det er heller ikke noe kult. Ok, du har nå samlet, jeg får ikke satt deg tilbake, redstone. Så da kan vi egentlig bruke deg som en sånn demo-ting da. Og da trenger jeg å sette den her til, den her trenger egentlig bare extract, for jeg har ikke tenkt å mate noe til den noensinne, og vi sier always active på deg, så du ignorerer rødsteinsignalet som kommer fra de orkideene. Det har ikke noe sted å dra enda da. Jeg tror ikke det. Alle disse andre står på extract også. Men jeg kan hente et interface. Hvis jeg setter det her sånn, og så sier jeg at du er en in-out, så begynner du å mate redstone inn hit. Fint og flott. Nå er jeg spent på hvor fort den etter hvert. La oss ha døren oppe. Spent på hvor fort etter hvert de her vokser opp igjen. Hvor mye rødstein kommer du til å lage? Faktisk, siden jeg er nysgjerrig på det, så burde jeg ikke... Jeg tar og kobler deg løs en stund. Sånn. Du bare henger der sånn, og så... Vil du kunne motta ting, men du kan ikke sende det videre, enn så lenge. Vi skal altså ha... Her sånn skal det være sugar canes, så da trenger jeg å dra tilbake og hente flere sånne crop-greier, crop. What? Hvorfor hører jeg et skelett nå? Har du spånet inne i basen min? Ja, hvor kom du fra? Er det for mørkt etter en sted her nede? Aha, se her. Kløne. Ok. Jeg har for øvrig noen lag her nede. Jeg skjønner ikke hvor det kommer fra. Vekk og vekk. Det er sånn frame lag, ikke game lag. Så det er litt lavere FPS. Her ble det faktisk, nå er det bedre her enn det pleide å være. Ja, ok. Aner ikke hvorfor det er sånn. Jeg skulle ha... Crop. Disse greiene der. Oi, tom for pinner, faktisk. Stikk. La oss bare lage en høy. Sånn. Der, nå har jeg mer enn nok av de. Og så kommer jeg til å trenge sugarcane. Sånn. Og så kan jeg sette deg til always active akkurat nå. No seeds. Og så setter vi dere der sånn, og så låser vi. Ok. Og så låner vi den. Jeg tror faktisk... Jo, du kommer til å trenge den. Så... Hvis jeg gjør sånn. Forstår du at du trenger å plante? Nei, det gjør du ikke. Den forstår ikke at du kan plante de der. Det er sånn. Det ser ikke sånn ut. Dette er det greit å få rede på ganske fort. Vi planter bare ut et lite område, for hvis ikke det her fungerer, så trenger jeg en annen plan. Da kan det hende at jeg må bruke... Se her, ja. En annen metode. Sånn, vi bare setter ut
masse, og så bruker vi, hvor ble det? Oh. Så vi gjør sånn. Så planter vi dere. Så vidt jeg husker, så vokste disse ganske fort. Hvis de ikke trenger å replantes, så er det greit. Der, rakk det før det kom ugress her også. Så da håper jeg at det skal dukke opp. Ja, det vil kanskje, akkurat nå så står ikke den på auto-extract, så det vil dukke opp her sånn. Sukker. Hvis jeg er heldig. Okay, da tar vi for oss den her i stedet. Du kan egentlig bare få seeds, kan du ikke det? Vi kan til og med, ja, vi trenger å eksportere det etter hvert. Nei, det trenger vi ikke til å trenge. Vi kan sette den til self-feed. Sånn. Ok, alt du trenger nå er et rødsteinsignal. Da kan vi egentlig begynne å eksperimentere med det, mens disse greiene her står og godgjør seg litt. Skal vi se. Jeg trenger en ny screen. Av den typen der fra RF Tools. Jeg burde nesten lære systemet noen av de greiene her. Ok, screen. Og så trenger jeg en redstone module. Eller jeg fant noe, skjønner du. Redstone module, da. Sneak right click on a redstone transmitter or receiver to set the channel for this module. Det høres veldig lovende ut. Den trenger en redstone repeater. Ok, vi trenger redstone torch. Ok, sånn. Repeater. Kan vi like gjerne lage 4 stykker med en gang? Vi lager bare en av deg for øyeblikket. Sånn. Forresten så trenger jeg å gi deg tilbake til den her, eller så funker ikke du. Sånn. Innmari spent på det her. Oi, du har vokst. Du har vokst, så nå begynner du å lage redstone. Fint, fint. Hva vi skulle? Jo, vi trenger, jeg var ikke ferdig. Vi trenger også en redstone receiver. Vi lager en for øyeblikket. Der. Så hvis vi stikker ned på undersiden, og så bruker vi en insulated redstone conduit, og så setter vi deg der sånn, og vrir deg til du peker riktig vei, sånn. Redstone module is cleared. Det var ikke det jeg ville. Channel minus 1. Åh! Filleren. Ok, så den trenger en motpart. Ok, greit. Ikke noe problem. Redstone transmitter. Så vi trenger den bare for å ha en kanal. Det gir jo litt mening. Så da kan vi sette den der da. Det spiller ingen rolle. Så må vi plukke opp deg. Så må vi sette deg på kanalen, for du skal sende rødsteinsignalet dit jeg vil ha det. Rotere deg dit vi vil ha deg, og så kan vi sette deg der. Så nå er du kanal 4. Så hvis jeg stikker til basen min, til hovedbasen, så kan jeg sette opp en skjerm. Ja, hvorfor ikke vi setter... Nei, der var det ikke plass til deg. Vi setter deg der. Og så må vi scanne. Den går riktig vei, for en gang skyld. Sånn, ser den 2 skjermer. Og så installerer vi deg. Invalid. Ok. Er du for langt unna? Det kan hende. Det kan godt hende at du er for langt unna, og da, det har funnet ut at det er det disse plussgreiene er til, så hvis jeg trykker U på deg, U, er rekkevidden for lav? Ok, det gir jo ikke mening det, jeg kan kanskje flytte deg ned da. Du trenger ikke være her nede, jeg tenkte bare at det var
Beleirig. Så hvis vi setter deg hvor som helst, egentlig, bare ikke noe sted du er i veien. Sånn. Hva nå, da? Invalid fortsatt. Har jeg misforstått hva du er til? Kan ikke du snakke med den der? Jeg skjønner ikke. Ok, jeg vet ikke helt hva greia er. Den skal kunne lese av rødsteinstatusen for kanalen, og det er da ikke det jeg vil uansett. Jeg leste litt og fant ut at det er ikke den jeg vil ha. Jeg vil ha den button module. Nå skal vi se da om jeg får den til å fungere som jeg vil. En eller annen mod som la meg autospise, det hadde vært helt fantastisk. Så vekk med deg. Du var ubrukelig. Vi skal ha deg. Sånn. Og så setter vi deg, og så setter vi deg. Ok, dette var litt bedre. Da kan vi si wheat, eller hvete. Ok, prøvde å trykke control backspace for å slette alt. Det funker ikke. Hvete. Button text, var det ikke det? Å ja, ok. Jeg vil ha bare button text, det takk. Eller? Toggle? På? Sånn. Hvis jeg setter deg til at du er en toggle. Sånn. Er det sånn at du mottar et rødsteinsignal nå? Ja, det er det. Perfekt. Ok, og du gikk tom for seeds. Det har blitt natt igjen mens jeg har drevet herja. Tida flyr. Jeg lurer litt på om hvor langt, nå har jeg ikke fulgt med på hvor mye av episoden vi er. Hvor langt ut i episoden vi er heller. Der kommer det ugress også. Ok, seeds, ja. Jeg kan jo for moros skyld ta... Åh, nei, som sagt, vi skal ikke ha det på eksporteren på det interfacet. Sånn. Hvorfor er du så... Ok, der ja. Nå er du ferdig. Nesten. Mangler bare der. Kom igjen. Aha, i mellomtiden så har du vokst her. Og du har ikke hatt vett nok til å samle inn. Always active. Så dette var et mislykket prosjekt. Meget skuffende. Er det noe jeg kan... Er det noe annet som funker med disse cropstickene? Er det... Et industrial craft, jeg vil helst ikke... Oi. Et industrial... Nei, jeg begynner ikke med det her nå. Chunk loader tank. Dette her er en omfattende mod som jeg spilte i den første modpacken, så kom jeg i gang med det, men jeg har glemt det meste jeg lærte. Ting kan eksplodere og sånt, så vi venter. Alt dette her kan bare... Stikk av igjen. Ok, her er planen. Jeg skal rett og slett bruke gamle måten. Sette ut. Nå skal jeg se om jeg husker mønstret. Hvis jeg går bortover etter et sånt mønster som det her. Der. Der. Så skal jeg ha vann i disse hullene. Og så skal jeg plante rundt her sånn. Jeg skal vise frem hvordan det blir til slutt, og så skal vi se, jeg tror kanskje mønstret fortsatt er feil. Jeg tror dere skal være enda litt lenger bort. Sånn. Der. Resultatet er i hvert fall at jeg får ganske tett, dette blir også feil, et ganske tett mønster med sugarcane. Nå skal det bare se, bare vente og se. Der. Jeg har en kant bortover her, for her skal det være en vegg på oversiden uansett.
Og så har jeg dette mønstret her sånn. Det går en, to sånne parallelt her sånn, og så går det to sånne parallelt her sånn. Den der dekker over der hvor det ville vært vann. Hvis dere ser etter, så ser dere to der, og så krysser du sånn. Så er det alltid tre imellom langs aksene her sånn. 1, 2, 3, vann. 1, 2, 3, vann. 1, 2, 3, vann. Så det er noen få hjørner. Skal vi se, det er vel det hjørnet her. Er det ikke mulig å plante noe? Og ikke mulig å plante, skal vi se, ja, det finner vi fort ut. Jeg lurer kanskje på om det bare er det hjørnet der. For her kommer jeg rundt hele veien. Her kommer jeg til hele veien. Her kommer jeg til hele veien. Forresten, på undersiden av vannet her, så har jeg painted glowstone. Med gresstekstur. Så får jeg skjult lys. Der ja, sånn. Så dette er jo greit nok. Jeg kommer til å få nok sukker fra den farmen her, tror jeg. Det er jeg rimelig sikker på. Sånn. Ok, jeg skal fullføre. Og så vent da. Der får jeg heller ikke noe. Og der får jeg ikke noe. Ja. Så det var totalt tre plasser innenfor det området her som ikke er enten vann eller sukker. Sånn. Da skal jeg sette opp den der, liksom den der, bare for hemp. Og så skal jeg koble opp knapper, og så begynner vi på utsiden. For episoden er nesten ferdig. Sånn. Da har jeg koblet opp alt sammen, tror jeg. Ja, jeg tror det vi prøver. Så vi stikker inn her, og forresten, legg merke til, nå er det mange av de plantene her som ikke har blitt høstet inn, for jeg fant ut, jeg kan jo fjerne blomstene fra disse kantene av farming station, så kan jeg slå den av og på den der også. Så blir det fint og flott. Så her er panelet. Akkurat nå så er energilagret mitt fullt. Jeg slo av den dingsen der, så vi står ikke og bruker strøm. For nå skal jeg måle hvor mye strøm bruker det systemet her. Oi, nå kommer jeg på. Jeg må antageligvis måle det her borte. Når jeg tenker meg om. Akkurat nå så står det og bruker 8 RF per tikk. Eller er det innkommende 8 RF per tikk? Jeg vet ikke helt. Men uansett, vi stikker bort og så slår vi på. En liten ting som jeg har gjort siden sist, det er et lite solcellepanel i hjørnet der sånn, som mater strøm inn på samme kursen som reaktoren, bare så jeg slipper at det forsvinner 1 RF per tikk. Ok, så ja, resultatet er at det er et lite batteribuffer der sånn også, så denne målingen kommer til å ikke funke helt bra. Vi slår på hamp, sånn. Da skal du begynne å jobbe. Hadde jeg håpet. Det står ikke noe her om hvilken... Jo, vent da, kanal 5. Aha. Jeg har feilmerking. Hva er kanal 6? Det er sikkert sukker, det da. Okidoki. Da plukker jeg ut dere. Og så gjør vi om på rekkefølgen. You can only use this. Ok. Da slår vi av sukker, og så slår vi på ham. Og så skal vi se at du begynner å plante. Flott! Ting fungerer som forventet, og jeg burde egentlig ha lagt merke til at den her hadde samlet inn sukkeret sitt. Sånn ja. Fint. Flink. En liten funky ting som skjer er at det lille hjørnet som er i nærheten av vann her nå kommer til å bli brunt. Sånn som betyr at det er vått under der, mens dette får bli tørt. Ok, så hvis vi stikker bort hit, nå står det én farming station på. Da bør vi kunne lese av det her sånn. Nei. Ingen indikasjon i det hele tatt. Er jeg på en annen kurs, kanskje? Nei. Står du og trekker strøm fra systemet her sånn? Dei? Nei. Ikke det? Ok, ja. Det er ikke så farlig. Nå trenger jeg å jobbe på
Ja, vi slår på alle åkerlappene først. Den kan all stå på en gang. Forresten, selvfølgelig skal jeg nå flytte disse tre knappene bort hit. Men jeg gjør ikke det akkurat nå. Jeg gjør det til neste episode, tenker jeg. Dette bør snart hoppe av også. Utsiden, ja, utsiden. Jeg har ikke egentlig planlagt noe som helst, annet enn jeg fant ut jeg skulle ha et inngangsparti her sånn. Hvorfor jeg tror... Ja, for egentlig så vil jeg ha hjørnet her. Men når jeg tenker meg litt om, så kan det være greit å ha et lite område for arbeid på innsiden her sånn. Så jeg tror vi lar det være sånn. Og igjen, dette her er ikke materialet jeg skal ha. Jeg trenger bare noe å tenke med. Oh, forresten, en ting til. Nå som mutagen-tingen er av. Nå tar vi først. Jeg har lyst til å måle litt. Vi tar først, og så slår vi på deg igjen. Hvordan var det jeg gjorde det her? Jeg bare gjorde det sånn. Ignore redstone signal. Jeg kommer til å trenge en av- og påbryter på den greia der etter hvert også. For den drar tullet mye strøm. Nå går den der snart. Snart så slår den her på seg. Den slår seg på. Og så var det i kjelleren her sånn. Så skal vi koble opp den kabelen her. For nå er den her praktisk talt full. Sånn. Nå begynner ting å bli dratt inn. Har jeg en speed upgrade eller noe sånt nå? Upgrade. Nei, vi kan... vi putter inn et par sånne, det gjør ingenting. Inn med deg. Speed, upgrade. I hvert fall én. Og så kan jeg egentlig jukse litt. Og gjøre sånn. For jeg trenger at all rødsteinen er inne i systemet. Der. Ok. Tror at alt er på skinner nå. Og den har høsta, den har høsta, den har høsta, og den her har planta. Så da vet jeg at alle knappene fungerer. Flott. Så hvis jeg nå teller hvor mye rødstein har jeg i systemet. Jeg har 142.236. 142.236, så den kommer til å synke med 1. Oi, den økte med 1, for nå ble høsta. Men der sank den med 1 igjen, for den mutagenproduseren, den brukte opp 1. Så da finner vi ut, i slutten av episoden, hvor mye rødstein jeg går i pluss eller minus, når den her står og går. Ok, jeg har allerede glemt tallet, men jeg kan gå inn og se på opptaket. Vi trenger... et tak og vegger, og det som er vanlig for drivhus er jo at det er glass, at det er innglasset. Så jeg tror det er det vi skal gjøre her også. Og nå innser jeg at det var litt dumt at jeg ikke satte den her et hakk lenger den veien der. Ok, vi bruker glass panes, tror jeg. Det kan vi gjøre. Ja, så vi trenger en ramme. Hvilken blokktype skal vi bruke for ramme? Marble. Jeg tror ikke vi... Ja, vi prøver marble. Et eller annet som er hvitt og fint. Jep. Det gjør vi. Og så skal vi ha frem chisel. Og som vanlig, jeg har ikke tenkt å gjøre mesteparten av denne byggingen her mens dere ser på. For jeg klarer ikke helt å konsentrere meg når jeg gjør det. Sånn. Men vi starter i hvert fall. Chisel. Hvilke spennende blokktyper kan du tilby? Marble panel. Jeg tror det kan være en god idé. Marble big tile. Er det sånn at du får et sånt fint mønster? Ja. Den kobler seg sammen. Yes. Og så trenger vi en form for glass pane. Pane. Har jeg oppskriften på det et sted? Det har jeg ikke. Men kan du... Finnes det varianter av deg i chisel? Det gjør det ikke.
ikke. Ok, var det sånn at du var et glasspane? Nei, du er glas. Pain. Ser ikke ut til at det er noen mods av, ja, det eneste er Botania som ligger til noen sånne. Ellers så må du leve med den fæle teksturen der sånn. Men jeg tror i det tilfellet her så må vi rett og slett leve med det. Jeg tror kanskje white stained clay. White clay, white stained glass pane. Eller light gray. Vi prøver light gray. Straks tilbake. Det blir ikke dumt, altså. Jeg tror det her funker greit. Nå trenger jeg bare bestemme meg for hvor døra skal være, som sannsynligvis blir trent her på midten. Ja, hvorfor ikke? Og så skal jeg ha... Jeg tror vi tar bort til det hjørnet her sånn. Her omtrent. Bare at veien kommer til å bli litt rar. Det... Hvis vi setter deg der da. Jeg skal ha en liten passiv. Ja, jeg kan vel sette opp en passiv sånn, Cactus Farm. Her sånn, langs kanten. Det tror jeg vi skal få til. Men det blir ikke denne episoden her, for denne episoden her har blitt veldig lang, over en halvtime nå. Så jeg skal bygge ferdig, og så kommer jeg straks tilbake. Dagens episode får bare bli litt lang, for nå skal jeg vise frem noe nytt. Dette her er hva jeg har så langt. Ganske enkelt egentlig, bare en liten ramme som jeg har prøvd å være litt sånn noenlunde tilfeldig med. Og så har jeg brukt disse. Dette er coveret fra Simple Covers, en sånn her, som du får ved å bruke en sag sammen med materialer. Skal vi se, det blir sånn. Så bare gjør det sånn. Og sånn, og så, ja, igjen og igjen og igjen. Og nå må jeg gjøre om igjen alt sammen. Sånn, og sånn, og så får jeg tilbake den originalblokka. Så det var taket, men hvis jeg setter en sånn der også, da stikker det ut for kanten, og det vil jeg ikke ha. Så da gikk jeg løs på chisel and bits. Jeg tok bare, skal vi se, har jeg ikke det nå? Der ja, sånn. Satt en sånn i, du er i sånn strekmodus, så når jeg setter deg opp mot sånn, og sånn, så jeg bygde bare opp en sånn. Nå skal jeg gjøre om det, sånn, tilbake, sånn. Nå skal jeg prøve å kopiere det mønstret her. Jeg håper at jeg får til det. Da skal jeg bruke noe som heter... Positive Chisel Design. Vi trenger en water bucket. Skal vi se, det kan vi bare plukke ut sånn. Nyttig. Der, Positive Chisel Design. Så er det sånn at jeg krafter den sammen med den? Nei, skal jeg... Hvis den er der, kan jeg høyreklikke. Ja. Og da kan jeg plassere den. Ok. Så... Håper jeg da at det her funker. Vi setter deg der. Og så... Kom igjen. Dette funker ikke sånn som jeg forventer. Et lite øyeblikk så skal jeg finne ut hva den her egentlig skal brukes til. Right click to right. Right click to chisel place or craft with bits bags. Ja. Jeg har en meny da. Placement, additive, impose, replace, placement. Ja, aha. Der ja, ok. Nei, jeg slapp å gå tilbake. Da skal jeg gjøre det her helt rundt. Og så... Skal vi finne ut hva som skal skje på... Det blir det samme konseptet, men ja, ok. Jeg kan bestemme nå. Hvilken farge skal vi ha her? Jeg tror jeg skal ha... Blått. Blått passer bra, tror jeg. Ja. Straks tilbake.
Dette her et fiklearbeid, så dere skal få slippe å se på. Tada! Da var jeg ferdig. Det var et ordentlig fiklearbeid, men jeg ganske fornøyd. Det ser ut som et drivhus. Det var det jeg var ute etter. Litt stort, kanskje, men utover det. Absolutt fornøyd med den bilden her sånn. Dette her ordnet seg. Dette funker. Vi skal nå undersøke hvor mye rødstein har jeg til overs nå. Har jeg en? Jeg sa 140 eller annet, men det var feil. Det var 14.236 var det da jeg begynte å bygge. Nå skal vi se. 14.479, så jeg går i pluss. Den her har stått og gått hele tiden, men jeg får mer rødstein enn jeg bruker opp. Det var akkurat det jeg var ute etter. Det er nesten så den her har litt for mye faktisk, så kanskje jeg kan vi tar og gjør et lite triks til og vi erstatter hva erstatter vi? Et hjørne kanskje? Jeg ikke sikker ja, det spåner et skjelett der inne vi venter til neste episode, jeg skulle hatt en løsning på på noe som heter så mye som Netherwart. Det har jeg ikke planlagt for her inne. Kan hende at jeg kan bruke et lite hjørne av det her til det. 3x3 eller noe sånt her sånn. Ok, nok om det. Vi ses i neste episode. Skal bare ta et fint screenshot. Vet ikke hvilken vinkel vi tar. Den tar den. Vi tar den der. Ha det bra.